kler bare. Og så setter vi foremørs. Som bestilt, vinden er bra. Cirka at vi hadde vår forrige tur, da hadde nettopp Phoenix Industrier og Nylands Kompani kjøpt Horten Industripark. Og det er hyggelig å kunne konstatere nå et år etterpå at vi fortsatt tror at vi har råd til å invitere gode venner på en liten frisk seilas. Organisasjon på plass på Horten, og vi har stort sett hele staben med oss her i dag, som teller fire mennesker under ledelse av driftssjef Ragnar Siverinsen, som er, han står ved siden av her til høyre, og som er da vår kontaktmann på Horten Industripark. Ta kontakt med han hvis dere selv ønsker å etablere virksomhet eller finne på noe på Horten, eller om dere kjenner noen andre som synes dette er Norges navle, hvilket jo er. Jeg har ikke tenkt å si noe spesielt mer om Horten Industripark. Sitt på vakten her? En time. En time. Så her har vi kommandoen, og dette er kommandoplassen på Kristian Radik. Her sitter sjefen. Så nå, jeg fikk første vakta, så jeg kom nå bort. Skjønte at jeg hadde peiling, så det er sant her med en gang.
er brannseila oppe, Petter. Ja, faen, det har jeg glemt å løsne en tau, da. Det går gjerne. Ja, går vi ned, da. Nei, sikkert. Ja. Han har glemt å... Ja, det hadde en viss følelse. Og så er det kanskje litt nervøse nå når vi er med. Så er det litt nervøse nå, ikke da, når vi er med? Det er litt ekstra. Ja, det er bra da! Nei, nå er han helt vild her. Er det helt vild? Bra! Kom igjen, bra! Skal ikke inn før 9-tid igjen. Nei, nei, det er helt sikkert så kan du styre. Sånn at du filmer noe som kommer der borte, og så kommer en mann gående. Og så plutselig begynner du å fokusere bak? Ja, ja det vet jeg ikke. Eller omvendt at du skal filme det som er bak, og så kommer en i veien, liksom, eller står en i veien, så at ikke han plutselig begynner å fokusere i en annen. Nei, det... Ok, han er på lufta, nå kan du fortelle litt av hva han fortalte deg i sted. Hva er dette? Ja, det er Kristian Radio. Det er Gyro da, nede i bordet her. Er det Gyro der, der sånn? Skal vi se. Vi kjører nå jevnt og trutt på 321, cirka. Bare fokusere litt. Vi kommer jo ned en heavy båt her mot her nå, så vi prøver å legge om litt. Legger om kursen da? Ja. Er det mye vi legger om da? Ja, det er 13 grader, cirka. 13 grader? Den knotsmåleren er hvis jeg er ute av drift. Det er den som er midt i der? Ja. Her ble det veldig uskarpt litt øyeblikk nå. Nei, jeg holder en... Ja, det står systemerror nederst der. Ja. Det, vi har en, det er ikke noe å gjøre med. En litt eldre utgave her, da, som, ja, som klart viser at vi nå... At vi er i bevegelse. Ja. Ja. Nærmere oss 2,5, faktisk. Ja. Er det noe som får meg fra en liten glass? Vi har jo tatt ned diverse seil for å minske farten. Vi kom alt for fort til Oslo. Seiling monitor, da viser 6,1. Er det 6,0? Er det bra? Ja, det er 7,1 nå. 7,1, ja. Det er sterk forbedring. Det er veldig bra, det. Ja. Vindhastigheten ligger på nærmere 5. Nærmere 5, ja. Meter i sekundet. Mindre. Hva det flyet der gjør her, det vet ikke jeg. Men vi har tripteller, står på 21 nautiske mil. Ja. Så dette har gått unna. Ja. Og klokken er 4:15. Nå kom flaggen igjen da. Ja, det er litt veldig. Jeg har sett til min siste dag i. Ja, det er... Ser den der blokken? Den, ja. Sånn hadde jeg på seg dit. Det er lettere å gå opp i toppen av riggen her, enn å komme ut på den der kvonen som blir med sand her. Fy, ja. Det har gått riktig til sjøs.
Ja, han hadde nok vært rift etter det flagget der, om de hadde havnet utenfor. Du oppteller, flagget grunn. Ja. Så har du noen reservflagg bak deg der, da. Ja, dette her var interessant. Her var det mye teknikk. Simulant. Simulant er med her, ja. Hva er grunnforholdene vi har beskrevet? Se her, ja. Made in Norway. Ja, jeg får ikke med. Det er også helt for nærme. Jeg blir ikke skarpt. Nå går jeg på makro. Lørdal Drøbaks passasjen her. Ja. Det var der vi holdt på å bli skutt, det. Her ser du Blykjør. Ja, der ser vi den der, ja. Der er Blykjør og Drøbaksund her. Ja. Vi nærmer oss nå Helanøy. Og her er, her er to som har gått fra bordet, ja, akkurat. Ja, de forsvant. Så der er det ledig stilling nå på Christian Radek, altså. Ja, det var to styrmenn her. Som, ja, det er vel litt matros og tung matros. Den første der er tung matrosen. Tung? Tung matros, ja. Du ser kystvaktskipa komme i stormen her nå. Det er Nordkargo. Nordkargo, ja. Nei, nå er vi ute i friluft, kan man si. Vi har da en avdeling for moderne instrumenter her ute på babord. Skal vi ta en tur hit bort og kikke? Ja, vi har mer sånn speedkontroll her da. 3,6 knop. Ja, du, jeg er på vei fra Storsand. Drøbakken er greit, jeg beholder deg kursen. Ja. Heatingen da, den ligger på 339. Ja, ja. Nå må vi gå ut og spise litt, han der. Thank you.
er du? De gamle, de eldre. Ja, ja. Ja, det var det, ja. Ja. Thank you.
Så da skal vi ha bommen, skal vi løfte ut andre ankeret. Ja, avhengig av.
Bueno,